This is what boiling water looks like in minus 35 Celsius. Wow, det var stilig. La oss teste. Men la oss ikke være dumdristig. Jeg skal ikke kaste dette over meg, i hvert fall ikke første gang. Glad jeg ikke kastet det over meg. Det skal tilsynelatende være minus 22 grader i Oslo i dag, men det er tydeligvis ikke kaldt nok, så aldri kast kokende vann over hodet ditt.